Enten du er entusiast eller bare vil lagre favorittvinene dine på riktig måte, så er denne modellen fra Candy et opplagt valg for deg. Det er et vinkjøleskap med én kjølesone som kan innstilles mellom 7 og 14 grader, så da kan du selv velge hvordan vinen din skal oppbevares. Vin lagres optimalt ved en konstant temperatur på 12 grader, og her varierer det med 5 grader fra øverst til nederst. Temperaturen kan innstilles via dreieknappen øverst, og kompressorteknologien sørger for at vinens temperatur er konstant. Den er selvfølgelig også vibrasjonsdempet, så ikke bunnfallet i vinen blir ristet rundt i flaskene. Du får et vinskap med kapasitet til hele 42 flasker på 0,75 liter. Favorittflaskene dine er godt beskyttet mot lysstråler bak en UV-filtrert glassdør som forhindrer at vinen oksideres. Og det er alfa og omega for vin. Du får en flott innredning med 6 hyller i krom og en hylle nederst, som er en slags integrert del av bunnen. Vi anbefaler at du måler om skapet passer der du vil at det skal stå, ettersom modellen er ment til å stå fritt i rommet. Dessuten er den utstyrt med innvendig lys som gir deg oversikt over hvor de forskjellige vinene ligger, og som kan slås av og på etter behov. Er det noe du er i tvil om, sitter vi naturligvis klare til å hjelpe deg over telefonen.